Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är rått, det är lager i hjärtat. Odd Fantøve, Bjørn, 1-0 mot Molde. Det var tre viktiga poäng. Ja, det är supergøy att de vinner när vi först är här. Ikke sant? Ja. Vad tänkte du i första gången där? Jag satt ju på tribunen här och jag kände det var dött på banan, det var dött på tribunen, det var liksom var det värmen eller vad var det liksom, men så blir Odd bedre og bedre egentlig utover i kampen, og til syvende og sist så er det jo ikke sånn veldig ufortjent at de skårer et mål. Nei, jeg er enig. Altså, første omgangen synes jeg var ganske glissen, både som du sier på tribunen. Jeg synes at det er litt glissent med folk, og lite trøkk. Det er mye Molde, og Molde hadde vel en stor sjanse i andre omgang, som kunne gått andre veien, og da tror jeg vi hadde tapt. Mm. Men så kommer det seg, og da blir det jævlig gøy. Og det er ingenting som er bedre enn å ta med seg tre poeng. Nei. Og spesielt mot Molde da, dollarglisa fra Nord-Vestlandet. Men uansett, Midtskogen skår sitt første mål. Viktig hvis Odd kan få i gang en spiss, for det har de savnet i år. Ja, det er jo det jeg har sagt hele tiden når jeg ser på. Nå er jeg ikke så mye på stadion, for jeg bor langt unna, men vi mangler en spiss. Og hvis han kommer i gang, så kan det bli bra. Hva tenker du nå, Odd 2023 kontra Odd 2022? Er det tatt et skritt i riktig retning eller feil retning, eller hva tenker du? Det er litt både og. Jeg synes det har vært bedre bakover, tidvis. Men som vi snakket om, de mangler en spiss. Det er ikke like mye mål, det er ikke like mye trøkk fremover. Jeg synes det går fortsatt for tregt fremover. Mm. Men hvis de får i gang litt mer spill fremover, så kan det bli bra. Mm. Men det mangler noe på underholdningsverdi, kanskje litt sånn småtteri for tida? Ja, i forhold til de klubbene som spiller best i Norge nå, så mangles det mye på underholdningsverdi. Men per nå så er det vel viktigere å ta med seg tre poeng. Absolutt. Din beste holdspiller i dag? Beste i dag, jeg synes at han Owusu leverte en god kamp. Leonard? Solo? Det er to Owusu. Ja, jeg vet jo det. Kort eller langt hår? Langt hår, han på Leonard, ja. Han synes jeg leverte en god kamp. Ja. Jørgensen kommer seg oppover, og Midtskogen skal få den i dag da, siden han går da. Enig, han fortjener den da. Ja, han fortjener den. Ja, men det er bra, Bjørn. Tusen takk skal du ha.